Unnskyld, hvor er bensinstasjonen? Unnskyld, hvor er bensinstasjonen? Den er 5 minutter herfra. Den er 5 minutter herfra. Går jeg rett fram? Går jeg rett fram? Ja, og så til høyre. Ja, og så til høyre. Er det langt? Er det langt? Nei, ikke langt. Veldig nær. Nei, ikke langt. Veldig nær. Takk for hjelpen. Takk for hjelpen. Vær så god, ha en fin dag. Vær så god, ha en fin dag. Du også. Ha det bra. Du også. Ha det bra. Ha det. Ha det. Hvilket bensin trenger du? Hvilket bensin trenger du? Jeg trenger diesel. Jeg trenger diesel. Diesel er ved pumpe 5. Diesel er ved pumpe 5. Hvor er pumpe 5? Hvor er pumpe 5? Den er der borte, til venstre. Den er der borte, til venstre. Takk skal du ha. Takk skal du ha. Vil du betale inne eller ute? Vil du betale inne eller ute? Jeg betaler inne. Jeg betaler inne. Bra. Kom inn etterpå. Bra. Kom inn etterpå. Ja, det gjør jeg. Ja, det gjør jeg. Pumpe 5, ikke sant? Pumpe 5, ikke sant? Ja, det stemmer. Ja, det stemmer. Hei, jeg vil fylle bensin. Hei, jeg vil fylle bensin. Hvilken pumpe bruker du? Hvilken pumpe bruker du? Pumpe 3. Pumpe 3. Hvor mye bensin vil du ha? Hvor mye bensin vil du ha? For 500 kroner, takk. For 500 kroner, takk. Greit. Start pumpen nå. Greit. Start pumpen nå. Hvordan starter jeg den? Hvordan starter jeg den? Trykk på den grønne knappen. Trykk på den grønne knappen. Slik? Slik? Ja, perfekt. Nå fyller du. Ja, perfekt. Nå fyller du. Tusen takk for hjelpen. Tusen takk for hjelpen. Ingen problem. God tur. Ingen problem. God tur. Hei, velkommen inn. Hei, velkommen inn. Hei, jeg vil betale for bensin. Hei, jeg vil betale for bensin. Hvilken pumpe? Hvilken pumpe? Pumpe nummer 2. Pumpe nummer 2. Det blir 300 kroner. Det blir 300 kroner. Kan jeg betale med kort? Kan jeg betale med kort? Ja, selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. Her er kortet mitt. Her er kortet mitt. Takk. Skriv PIN-koden din. Takk. Skriv PIN-koden din. Ferdig. Ferdig.
Her er kvitteringen din. Her er kvitteringen din. Takk, ha det bra. Takk, ha det bra. Unnskyld, har dere luft til dekk? Unnskyld, har dere luft til dekk? Ja, luftpumpen er der borte. Ja, luftpumpen er der borte. Koster det penger? Koster det penger? Nei, det er gratis. Nei, det er gratis. Hvordan bruker jeg den? Hvordan bruker jeg den? Det er veldig enkelt. Det er veldig enkelt. Kan du hjelpe meg? Kan du hjelpe meg? Ja, kom med meg. Ja, kom med meg. Takk, du er snill. Takk, du er snill. Sett slangen på dekket. Sett slangen på dekket. Slik. Slik. Ja, helt riktig. Bra jobbet. Ja, helt riktig. Bra jobbet. Trenger du noe annet? Trenger du noe annet? Ja, jeg vil ha vann. Ja, jeg vil ha vann. Vannet er i kjøleskapet. Vannet er i kjøleskapet. Hvor mye koster det? Hvor mye koster det? 20 kroner. 20 kroner. Har dere kaffe også? Har dere kaffe også? Ja, kaffen er der. Ja, kaffen er der. Jeg tar en kopp kaffe. Jeg tar en kopp kaffe. Liten eller stor kopp? Liten eller stor kopp? En stor takk. En stor takk. Det blir 50 kroner totalt. Det blir 50 kroner totalt. Her, vær så god. Her, vær så god. Har dere bilvask her? Har dere bilvask her? Ja, bilvasken er bak stasjonen. Ja, bilvasken er bak stasjonen. Hvor mye koster det? Hvor mye koster det? Det koster 100 kroner. Det koster 100 kroner. Kan jeg betale med kort? Kan jeg betale med kort? Ja, det kan du. Ja, det kan du. Hvor lang tid tar det? Hvor lang tid tar det? Omtrent 10 minutter. Omtrent 10 minutter. Det er bra. Jeg vil vaske bilen. Det er bra. Jeg vil vaske bilen. Kjør dit nå. Kjør dit nå. Betaler jeg først? Betaler jeg først? Ja, betal her først. Ja, betal her først. Hei, hvor kommer du fra? Hei, hvor kommer du fra? Jeg kommer fra Oslo. Jeg kommer fra Oslo. Det er langt. Det er langt. Ja, 2 timer med bil. Ja, 2 timer med bil. Er du trøtt? Er du trøtt? Litt trøtt, ja. Litt trøtt, ja. Vil du ha kaffe? Vil du ha kaffe? Ja, gjerne, takk. Ja, gjerne, takk. Hvor skal du nå? Hvor skal du nå? Jeg skal til Bergen.
Jeg skal til Bergen. Det er 3 timer til. Det er 3 timer til. Ja, jeg vet det. Ja, jeg vet det. Kortet mitt virker ikke. Kortet mitt virker ikke. Prøv igjen, vær så snill. Prøv igjen, vær så snill. Jeg prøver nå. Jeg prøver nå. Vent litt, det tar tid. Vent litt, det tar tid. Hvor lang tid? Hvor lang tid? Noen sekunder bare. Noen sekunder bare. Ok, jeg venter. Ok, jeg venter. Nå virker det. Nå virker det. Flott. Takk for tålmodigheten. Flott. Takk for tålmodigheten. Ingen problem. Betalingen er godkjent. Ingen problem. Betalingen er godkjent. Bra, da kjører jeg videre. Bra, da kjører jeg videre. Ha en god tur. Ha en god tur. Trenger du hjelp? Trenger du hjelp? Ja, hvor er toalettet? Ja, hvor er toalettet? Gå inn og til høyre. Gå inn og til høyre. Trenger jeg en nøkkel? Trenger jeg en nøkkel? Nei, det er åpent. Nei, det er åpent. Er det gratis? Er det gratis? Ja, helt gratis. Ja, helt gratis. Takk skal du ha. Takk skal du ha. Vær så god, ta tiden din. Vær så god, ta tiden din. Jeg kommer snart tilbake. Jeg kommer snart tilbake. Greit, jeg venter her. Greit, jeg venter her. Tusen takk igjen. Tusen takk igjen. Unnskyld, har dere olje? Unnskyld, har dere olje? Ja, hvilken type trenger du? Ja, hvilken type trenger du? Jeg vet ikke. Jeg vet ikke. Hva slags bil har du? Hva slags bil har du? En Toyota. En Toyota. Da trenger du denne. Da trenger du denne. Hvor mye koster den? Hvor mye koster den? 150 kroner. 150 kroner. Kan du hjelpe meg? Kan du hjelpe meg? Ja, kom ut med meg. Ja, kom ut med meg. Det er veldig snilt. Det er veldig snilt. Ingen årsak. Lett som bare det. Ingen årsak. Lett som bare det. God morgen. Hvordan går det? God morgen. Hvordan går det? Ikke så bra. Ikke så bra. Hva er galt? Hva er galt? Bilen min har ikke bensin. Bilen min har ikke bensin. Å nei, hvor er bilen? Å nei, hvor er bilen? 2 kilometer herfra. 2 kilometer herfra. Det er ikke langt. Det er ikke langt. Kan jeg kjøpe en kanne? Kan jeg kjøpe en kanne? Ja, selvfølgelig. Den koster 80 kroner. Ja, selvfølgelig. Den koster 80 kroner.
Jeg tar den, takk. Jeg tar den, takk. Fyller du den her? Fyller du den her? Ja, for 200 kroner. Ja, for 200 kroner. Jeg trenger hjelp. Jeg trenger hjelp. Hva skjedde? Hva skjedde? Jeg fylte feil bensin. Jeg fylte feil bensin. Diesel eller bensin? Diesel eller bensin? Jeg fylte bensin, bilen trenger diesel. Jeg fylte bensin, bilen trenger diesel. Å nei, det er ikke bra. Å nei, det er ikke bra. Hva gjør jeg nå? Hva gjør jeg nå? Ikke start bilen. Ikke start bilen. Ok, jeg starter ikke. Ok, jeg starter ikke. Ring en mekaniker. Ring en mekaniker. Har du nummeret? Har du nummeret? Ja, jeg skriver det ned. Ja, jeg skriver det ned. God morgen, tidlig ute i dag. God morgen, tidlig ute i dag. Ja, klokken er bare 6. Ja, klokken er bare 6. Skal du på jobb? Skal du på jobb? Ja, jeg jobber i Stavanger. Ja, jeg jobber i Stavanger. Det er langt. Det er langt. Ja, jeg kjører hver dag. Ja, jeg kjører hver dag. Vil du ha frokost? Vil du ha frokost? Ja, har dere brød? Ja, har dere brød? Ja, vi har ferske rundstykker. Ja, vi har ferske rundstykker. Perfekt, jeg tar 2. Perfekt, jeg tar 2. Med ost eller skinke? Med ost eller skinke? Begge deler, takk. Begge deler, takk. Hei, er dere åpne hele natten? Hei, er dere åpne hele natten? Ja, vi er åpne døgnet rundt. Ja, vi er åpne døgnet rundt. Det er bra, jeg jobber natt. Det er bra, jeg jobber natt. Så du trenger bensin nå? Så du trenger bensin nå? Ja, og kaffe. Ja, og kaffe. Kaffen er fersk. Kaffen er fersk. Flott, en stor kopp takk. Flott, en stor kopp takk. Noe annet? Noe annet? Har dere mat? Har dere mat? Ja, pølser og rundstykker. Ja, pølser og rundstykker. Jeg tar en pølse. Jeg tar en pølse. Med eller uten løk? Med eller uten løk?